Vil du vite alt om neste FIFA World Cup? Nå kan du det med den nye Panini Adrenaline XL-samlingen. Følg med, fotballfans. Adrenaline XL Road to 2018 FIFA World Cup Russia. Offisielle samling. I butikkene nå. Panini FIFA 365 Adrenaline XL Nordic Edition. Bygg teamet ditt med de beste spillerne og vinn! Nye fanfavoritter, multikort, power-up, sjeldne kort og det unike uovervinnelige kort. Spill online. FIFA 365 Adrenaline XL Nordic Edition. Verdens beste lag og spillere. I butikkene nå.